Tusen takk for prisen. Takk til alle som har stemt på meg. Jeg føler selv at det er en veldig god sesong, og det er artig at det blir lagt merke til. Og spesielt at det er spilleren som har stemt meg fram. Så håper dere får en fortsatt fin kveld videre.